Leksjon 1. Veibeskrivelse. Ja da, bare gå rett frem i omtrent 2 kvartaler, og ta deretter en høyresving. Skjønner det? Det høres lett nok ut å huske. Etter det vil du se kaffebaren på venstre side. Perfekt. Jeg gleder meg til å ta en kaffe der. Det er et av favorittstedene mine. Deres bakverk er også deilig. Høres fristende ut. Jeg vil definitivt prøve bakverkene deres når jeg besøker. Du vil ikke bli skuffet. De er nylaget hver dag. Jeg skal sørge for å dra når jeg har litt tid til å slappe av. NIT-besøket. Det er et herlig område å utforske. Leksjon 2. Treningsøkter. Jeg tror vi bør satse på korte treningsøkter rundt 15 minutter om dagen. Det høres overkommelig ut. Korte økter kan holde oss fokuserte og motiverte. Nøyaktig. Det er lettere å forplikte seg til en kort periode i stedet for timer om gangen. I tillegg lar den oss passe inn i våre travle timeplaner uten å føle oss overveldet. Høyre. Konsistens er nøkkelen, og korte økter kan bidra til å bygge opp den vanen. Jeg elsker ideen om å gjøre det til en daglig rutine. Det vil virkelig forbedre ferdighetene våre. Og vi kan gradvis øke intensiteten etter hvert som vi blir mer komfortable. Ja, på den måten brenner vi ikke ut for raskt. La oss planlegge vår første økt i morgen da. Leksjon 3. Bekymring for familien. Beklager å høre det. Har du det bra? Jeg har det bra, men min kone er alvorlig dårlig. Å nei. Jeg håper hun blir bedre snart. Takk. Vi prøver å ta det med ro og fokusere på bedring. Det høres ut som en god plan. Hvile er så viktig når du er uvel. Ja, og jeg gjør mitt beste for å hjelpe så mye jeg kan. Hvis du trenger noe, bare gi meg beskjed. Jeg er her for deg. Det setter jeg stor pris på. Det er fint å ha støtte i tøffe tider. Selvfølgelig. Familien kommer først, og vi må alle passe på hverandre. Leksjon 4. Reiseråd. Ikke noe problem. Det er alltid gøy å utveksle reiseråd med andre eventyrere. Jeg er enig. Å dele opplevelser kan virkelig forbedre turene våre. Har du noen favorittdestinasjoner du anbefaler? Definitivt. Jeg elsker tiden min i Italia. Kulturen og maten var utrolig. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid ønsket å besøke Italia for historien. Det burde du. Å gå gjennom gamle gater føles som å gå tilbake i tid. Jeg kan bare forestille meg hvor vakkert det må være. Hver by har sin egen sjarm, og lokalbefolkningen er ofte så imøtekommende. Jeg må definitivt legge det til på reiselisten min. Leksjon 5. Gamle sivilisasjoner. Jeg kunne ikke vært mer enig. Reise gir oss en sjanse til å gå i fotsporene til gamle sivilisasjoner. Nøyaktig. Det er fascinerende å se hvordan folk levde for århundrer siden. Å besøke historiske steder gir virkelig liv til historien, gjør det ikke? Ja, det å stå der viktige hendelser fant sted er så virkningsfullt.
I tillegg hjelper det å lære om ulike kulturer også å sette pris på vår egen. Absolutt. Hver sivilisasjon har sin unike historie og bidrag. Jeg elsker å utforske ruiner og forestille meg hvordan livet var den gang. Jeg også. Det er som å avdekke en skattkiste av kunnskap og erfaringer. Vi burde planlegge en tur til et historisk sted sammen en gang. Leksjon 6. Medisinske tester. Han sa at han kanskje måtte ta noen tester. Jeg var litt nervøs for det. Det er forståelig. Medisinske tester kan være skremmende. Han sendte meg for å få tatt litt blod ut av armen min, og jeg ble redd. Det er naturlig å føle det slik, men det er vanligvis raskt og greit. Heldigvis gjorde det ikke så vondt som jeg forventet. Sykepleien var veldig blid. Det er flott å høre. Å ha en god sykepleier kan utgjøre hele forskjellen. Jeg følte meg lettet etterpå, da jeg visste at det var gjort. Nå kan du fokusere på å få resultatene dine og gå videre. Nøyaktig. Jeg er bare glad for at det er over. Leksjon 7. Helger for lading. Det gir mening. Helgene er perfekte for lading, ikke sant? Absolutt. Etter en lang uke er det viktig å ta seg tid til oss selv. Jeg opplever at å tilbringe tid utendørs virkelig hjelper meg å slappe av. Ja, å være i naturen har en så beroligende effekt. Hva pleier du å gjøre for å slappe av i helgene? Jeg liker å lese eller gå lange turer. Det klarer virkelig tankene mine. Det er gode alternativer. Jeg elsker å følge med på filmer eller tilbringe tid med venner. Det høres gøy ut. Å balansere avslapping og sosialt samvær er nøkkelen. Definitivt. Det hjelper oss tilbake til uken uthvilt og klar. Leksjon 8. Geografilekser. De eneste andre leksene jeg har er geografi. Og virkelig? Hva må du gjøre? Jeg har et kart over Canada, og jeg må skrive navnene på alle provinsene. Det høres ut som en morsom oppgave. Canada har så forskjellige regioner. Ja, og jeg er spent på å lære mer om hver enkelt. Har du en favorittprovins allerede? Jeg synes British Columbia høres fantastisk ut med sine fjell og kyst. Jeg er enig. Det er fantastisk der. Utendørsaktivitetene er uendelige. Jeg vil definitivt se nærmere på det mens jeg jobber med oppgaven min. Leksjon 9. Kulturhumor. Du kan ikke annet enn å le selv om du prøver å skjule det. Det er sant. Vitser og komedie er forskjellig fra kultur til kultur. Ja, det som er morsomt på et sted finnes kanskje ikke på et annet. Nøyaktig. Å forstå kulturell humor kan være utfordrende, men givende. Jeg elsker å oppdage nye former for komedie når jeg reiser. Jeg også. Det åpner for en helt ny måte å komme i kontakt med mennesker på. Har du en favorittkomiker fra en annen kultur? Jeg liker å se standup fra forskjellige land. Det er opplysende. Det er en fin måte å lære om ulike perspektiver. Leksjon 10.
Markedsføringskampanje. Hei, har du sett den nylige markedsføringskampanjen til våre konkurrenter? Ja, det gjorde jeg. Det er ganske imponerende, og de har virkelig hevet spillet sitt. Jeg er enig. Kreativiteten deres er inspirerende, og det får meg til å tenke over strategiene våre. Absolutt. Vi bør analysere hva som fungerte bra for dem. Det er en god idé. Å lære av andre kan føre til forbedringer på vår side. Dessuten hjelper det oss å holde oss konkurransedyktige i markedet. Nøyaktig. Vi må være innovative for å fange publikums oppmerksomhet. La oss brainstorme noen nye ideer for neste kampanje. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til å komme i gang. Leksjon 11. Piknikplaner. Høres bra ut. Hva bør vi ha med på piknik? Vi bør absolutt ta med teppe å sitte på, det gjør alt mer behagelig. Absolutt. Og kanskje litt snacks som frukt og smørbrød? Flott idé. Frisk frukt er alltid en hit, spesielt på en varm dag. Hva med drinker? Skal vi ta med litt limonade eller vann? Lemonade ville være perfekt for en forfriskende touch. Det er så forfriskende i solen. Jeg kan også ta med noen spill å spille, det vil gjøre dagen enda morsommere. Det høres ut som en eksplosjon. En liten vennskapelig konkurranse ville vært hyggelig. Jeg gleder meg veldig til dette. Det kommer til å bli en fantastisk dag utendørs. Leksjon 12. Spise ute. La oss prøve sitte-ned-restauranten da. Jeg hørte at de har god mat. Det høres ut som en god idé. Jeg har hatt lyst til å sjekke det ut en stund. Jeg har hørt at pastarettene deres er spesielt populære blant lånetakerne. Jeg elsker pasta. Det er en av mine favorittmåltider å nyte når jeg spiser ute. Og de har et fint utvalg av viner som passer perfekt til en. Perfekt. Et godt glass vin forsterker alltid matopplevelsen. Bør vi foreta en reservasjon bare for sikkerhets skyld? Det kan bli travelt. Ja, definitivt. Det er bedre å ha et bord som venter på oss. Jeg ringer og bestiller bord til oss i god tid. Leksjon 13. Morgenrutine. Jeg synes det er nyttig å stille inn en konsekvent alarm og ha en vanlig morgenrutine. Det er en smart idé. Det hjelper å etablere en rytme for dagen fremover. Nøyaktig. Å våkne til samme tid hver dag gjør en stor forskjell. Jeg er enig. Det gir meg også nok tid til å nyte frokosten min uten å forhaste meg. I tillegg er en god frokost avgjørende for å starte dagen på høyre fot. Definitivt. Jeg elsker å bruke litt tid på å planlegge dagen min over en kaffe. Det høres fint ut. Det er en god måte å forberede seg mentalt på det som venter. Sikkert. Jeg tror jeg vil begynne å inkludere det i rutinen min også. La oss motivere hverandre til å holde fast ved morgenvanene våre. Leksjon 14. Rengjøringsprodukter. Samme her. Jeg har begynt å bruke naturlige og hjemmelagde rengjøringsprodukter. Det er fantastisk.
De er mye bedre for miljøet, er de ikke? Ja, og de er ofte tryggere for helsen vår også. Jeg elsker å vite at jeg ikke utsetter meg selv for sterke kjemikalier. Nøyaktig. Dessuten kan det være morsomt å lage dem selv. Jeg liker å eksperimentere med forskjellige naturlige ingredienser. Hva er din favorittoppskrift så langt? Jeg liker veldig godt en eddik- og natronblanding for rengjøring av overflater. Det er en klassiker. Den må jeg prøve. Leksjon 15. Forbedringer. Absolutt. Gjorde du andre forbedringer som jeg burde vite om? Ja, jeg har fokusert på å organisere arbeidsområdet mitt bedre. Det høres nyttig ut. En ryddig plass kan virkelig øke produktiviteten. Det gjør det. Jeg føler meg mer fokusert og mindre distrahert nå. Jeg burde nok gjøre det samme. Noen tips for å starte? Start i det små, som å rydde av skrivebordet eller organisere filene dine. Godt råd. Jeg klarer det uten å føle meg overveldet. Nøyaktig. Når du ser fremgang, motiverer det deg til å fortsette. Jeg gleder meg til å prøve det. Takk for oppmuntringen. Leksjon 16. Å ta pauser. Jeg tar korte pauser for å rydde tankene under arbeidet. Det er en god strategi. Det er viktig å lade opp hele dagen. Absolutt. Jeg synes det hjelper virkelig å gå bort i noen minutter. Ja, det gir deg et nytt perspektiv når du kommer tilbake til oppgavene dine. Jeg går ofte en rask tur eller bare strekker meg litt. Det er gode måter å få blodet til å flyte på. Nøyaktig. Det bidrar til å forhindre utbrenthet og holde meg energisk. Jeg burde begynne å inkludere pauser i rutinen min også. Du vil merke stor forskjell i fokuset ditt. Leksjon 17. Romforespørsel. Kan jeg be om et rom med badekar? Sikker? Jeg skal sjekke tilgjengeligheten vår for det akkurat nå. Det ville vært flott. Jeg elsker å ta et avslappende bad etter en lang dag. Det gir definitivt et snev av luksus til oppholdet ditt. Nøyaktig. Det er en fin måte å slappe av og skjemme bort deg selv på. La meg se hva jeg kan finne for deg. Jeg setter pris på det. Jeg håper det er en tilgjengelig. Jeg skal gjøre mitt beste for å imøtekomme forespørselen din. Takk. Jeg ser virkelig frem til oppholdet mitt. Leksjon 18. Tidslinjeplanlegging. Avtalt. Etablering av en tidslinje vil hjelpe oss å holde oss på sporet. Ja, det setter klare tidsfrister og holder alle ansvarlige. Jeg tror det også vil redusere stress når vi nærmer oss målene våre. Nøyaktig. Å vite hva du kan forvente hjelper teamet å holde fokus. Hva med å skissere de store milepælene vi må nå? Det høres ut som en flott plan. Det vil gi oss et veikart å følge. Jeg tar ledelsen når det gjelder utkast til den første tidslinjen. Perfekt. Når du har det, kan vi gjennomgå og justere etter behov.
La oss sikte på et utkast innen slutten av uken. Leksjon 19, bestilling på forhånd. Ja, jeg sørger alltid for å bestille i god tid for forretningsreiser. Det er smart. Det gir deg ofte bedre priser og flere alternativer. Nøyaktig. Bestillinger i siste liten kan være stressende og kostbare. I tillegg sikrer det at du har et sted å bo i travle tider. Jeg liker også å ha alt organisert på forhånd. Det er en flott tilnærming. Det gjør hele prosessen jevnere. Har du noen kommende turer du planlegger? Ja, jeg har en neste måned, og jeg har allerede ordnet meg. Det er flott. Du vil føle deg mye mer avslappet frem til det. Leksjon 20, matkategorier. Alle bør lage en liste over matkategorier som de kan tilordne til måltidsplanen vår. Det er en smart idé. Det vil hjelpe oss å holde orden og sikre variasjon. Vi kan starte med kategorier som frukt, grønnsaker, proteiner og korn. Ja, og vi bør også inkludere snacks og godbiter for å holde ting spennende. Absolutt. En balansert tilnærming vil holde måltidene våre hyggelige og sunne. Hva med drikkevarer? Bør vi lage en kategori for disse også? Flott poeng. Å inkludere drikke kan utgjøre en stor forskjell i vår måltidsplanlegging. Jeg kan ta ansvar for snacks og godbiterdelen hvis du ønsker. Det høres perfekt ut. Da vil jeg fokusere på hovedmåltidene. Leksjon 21, drømmer om Egypt. Jeg har alltid ønsket å besøke Egypt også. Pyramidene er et must-see der. Absolutt. De er et av de mest ikoniske landemerkene i verden. Jeg kan bare forestille meg hvor majestetiske de ser ut på nært hold, når de står i ørkenen. Ja, og historien bak dem er fascinerende. Det er som å gå tilbake i tid. Jeg vil gjerne utforske de gamle gravene og lære om faraoene. Jeg også. I tillegg har jeg hørt at det lokale kjøkkenet er fantastisk, og prøve det ville være et høydepunkt. Definitivt. Vi bør prøve å finne en gødetur som inkluderer alle de viktigste severdighetene. Det høres perfekt ut. Det vil gjøre opplevelsen enda rikere og mer informativ. Vi bør begynne å planlegge reiseruten vår og spare til turen. Leksjon 22, vinterreiser. Vanligvis gikk jeg barbeint, men mens jeg reiste begynte snøen å falle. Det høres kjølig ut. Hadde du ordentlige sko til reisen? Dessverre rev jeg det eneste paret mitt tidligere på turen, noe som gjorde det tøft. Ai. Å gå i snøen uten sko kan ikke være behagelig i det hele tatt. Det var en utfordring, men skjønnheten i det snødekte landskapet gjorde det verdt det. Jeg kan tenke meg. Snø har en måte å forvandle alt til et vinterlandskap. Nøyaktig. Jeg tok meg tid til å sette pris på naturen, til tross for kulden. Det er en flott holdning. Noen ganger kommer de beste øyeblikkene fra uventede utfordringer. Jeg er enig. I tillegg lærte jeg viktigheten av å være forberedt på forskjellig vær. Leksjon 23, skjønnhetsstandarder. På Annes tid ble vakre kvinner antatt å ha lys, klar hud.
Det er interessant. Det er fascinerende hvordan skjønnhetsstandarder endres over tid. Absolutt. I dag er det mange som feirer mangfold i hudtoner og egenskaper. Ja, og fregner blir ofte sett på som unike og sjarmerende nå, i motsetning til før. Jeg synes det er flott hvordan samfunnet blir mer akseptert for forskjellige utseende. Definitivt. Det er viktig å sette pris på naturlig skjønnhet i alle dens former. Jeg elsker hvordan trender utvikler seg, slik at flere mennesker kan føle seg vakre i sin egen hud. Nøyaktig. Alle skal føle seg trygge og stolte over sin egenart. La oss håpe at denne trenden fortsetter, og fremmer mer inkluderende skjønnhetsstandarder. Leksjon 24. Komme til flyplassen. Stor. Hva om jeg vil til flyplassen? For å komme til flyplassen, må du ta ekspressbussen, det er det raskeste alternativet. Det høres praktisk ut. Hvor ofte går bussen? Den har vanligvis avgang hvert 30 minutt, så du trenger ikke vente lenge. Perfekt. Hvor lang tid tar turen å komme dit? Det tar omtrent 45 minutter, avhengig av trafikk, men det er ganske pålitelig. Det er ikke så ille i det hele tatt. Bør jeg kjøpe billett på forhånd? Det er en god idé å kjøpe billett på nett for å spare tid på stasjonen. Jeg skal sørge for å gjøre det. Takk for tipsene. Jeg setter stor pris på det. Leksjon 25. En god del. Det er kjempebra. Hvor mye koster det? Det er bare $10. Kan du tro det? Wow, det er en tyveri. Jeg må skaffe meg en selv. Absolutt. Du kan virkelig ikke slå den prisen for det du får. Jeg vet. Jeg har sett lignende varer i minst 20 eller mer. Nøyaktig. Dette er en fantastisk mulighet til å spare penger. Jeg kommer definitivt til å ta den før de går tom. God idé. Slike ting blir fort utsolgt. Jeg skal sørge for å fortelle vennene mine om det også. Leksjon 26. Tips til dagligvareinnkjøp. Jeg skal holde øye med dem også. Noen andre tips for å handle mat? Definitivt. Lag alltid en liste før du går, det hjelper deg å holde fokus. Det er en smart idé. Jeg har en tendens til å glemme ting uten en liste. Du vil bli overrasket over hvor mye du kan spare ved å holde deg til det. Det skal jeg prøve neste gang. Noen andre strategier du anbefaler? Se etter salg og bruk kupongen når du kan, det legger seg raskt. Flott poeng. Jeg har tenkt å komme inn på kuponger. Det er enklere enn det høres ut, og det kan føre til noen alvorlige besparelser. Jeg begynner å lete etter apper for å hjelpe med det. Leksjon 27. Militær rådgiver. Han jobbet faktisk en tid som rådgiver for en militær leder. Det høres fascinerende ut. Hva slags råd ga han? Han fokuserte på strategi og logistikk, som er avgjørende i militære operasjoner. Jeg kan tenke meg. Disse beslutningene kan påvirke alt på bakken.
Nøyaktig. Hans innsikt bidro til å forbedre effektiviteten og effektiviteten. Det må ha vært en utfordrende rolle med mye press. Definitivt. Men det høres også givende ut å gjøre en forskjell. Jeg beundrer folk som kan håndtere slikt ansvar. Jeg også. Det krever en unik kompetanse og en sterk tankegang. Leksjon 28. Coral Shores. Hva med den Coral Shores-stranden? Coral Shores høres fantastisk ut. Jeg har hørt gode ting om det. Det gjør det virkelig. Hvor lenge synes du vi bør bli der? Jeg vil anbefale minst en uke for å nyte alt det tilbyr. Det høres perfekt ut. En uke vil gi oss tid til å slappe av og utforske. Nøyaktig. I tillegg kan vi prøve ut forskjellige aktiviteter og lokal mat. Jeg elsker ideen om å tilbringe tid på stranden hver dag. Jeg også. Det er den perfekte måten å slappe av og lade opp. La oss begynne å planlegge denne turen. Det høres ut som en drøm. Leksjon 29. Avdelingssuksess. Ja, du har rett. Det er avgjørende for vår avdelings suksess. Absolutt. En sterk strategi gjør hele forskjellen for å nå våre mål. Vi må sikre at alle er på samme side fremover. Kommunikasjon er nøkkelen. Regelmessige møter kan bidra til å holde alle informert. Avtalt. Det er viktig å løse eventuelle bekymringer raskt. Og å feire små gevinster kan også øke moralen. Det er et flott poeng. Et motivert team er alltid mer produktivt. La oss sørge for at vi implementerer disse strategiene effektivt. Definitivt. Sammen kan vi oppnå gode resultater. Leksjon 30. Klokkefunksjoner. Når jeg skal velge klokke, vil jeg at den skal være vannavstøtende og ha en slitesterk reim. Det er flotte funksjoner. Vannmotstand er avgjørende for daglig bruk. Nøyaktig. Jeg vil ikke bekymre meg for å ta den av når jeg vasker hendene eller svømmer. Høyre. I tillegg kan en slitesterk stropp utgjøre en stor forskjell i komfort og lang levetid. Jeg synes også det er viktig å ha en tidlig visning, slik at jeg enkelt kan lese tiden. Definitivt. Noen klokker har funksjoner som lyser opp, noe som kan være veldig nyttig. Det er sant. Jeg vil gjerne ha en klokke som også sporer skrittene mine og har en stoppeklokkefunksjon. Disse funksjonene blir mer vanlige. Det er utrolig hvordan teknologien har utviklet seg. Jeg er enig. Det er spennende å ha så mange alternativer å velge mellom i dag. Leksjon 31. Førsteinntrykk. En hilsen med et fast håndtrykk er nøkkelen når du skal møte noen nye. Godt poeng. Det setter en positiv tone for hele samtalen. Absolutt. Førsteinntrykk betyr mye i profesjonelle omgivelser. Hva med å undersøke personen du møter på forhånd? Det er et smart trekk. Å vite litt om dem kan virkelig hjelpe. Ja, det viser at du er interessert og kan føre til bedre diskusjoner. Jeg prøver alltid å finne felles grunnlag for å få samtalen til å flyte. Det er en flott strategi.
Det hjelper å bygge relasjoner raskt. Jeg føler meg tryggere når jeg er forberedt og informert. Leksjon 32, sportsligaer. Canada har ingen egne profesjonelle ligaer, gjør det vel? Høyre. I stedet spiller kanadiske lag i de amerikansk-dominerte ligaene. Det er interessant hvordan det påvirker idrettskulturen der oppe. Definitivt. Det skaper en unik blanding av fanbaser og rivalisering. Jeg lurer på hvordan det føles for kanadiske spillere som konkurrerer i disse ligaene. De må føle en blanding av stolthet og press som representerer landet sitt. Absolutt. Det er en betydelig prestasjon å spille på det nivået. Og det bringer mye oppmerksomhet til kanadisk talent. Det er fascinerende å se hvordan sport kan forene mennesker på tvers av landegrenser. Leksjon 33. Hold deg fokusert. Godt poeng om distraksjoner. Jeg har en tendens til å bli lett distrahert også. Det er en vanlig kamp for mange av oss, spesielt med så mange digitale enheter rundt. Er det noen spesifikk metode du bruker for å holde fokus? Jeg opplever at det setter bestemte tider for oppgaver virkelig hjelper meg å konsentrere meg. Det er en god idé. Å ha en klar tidsramme kan holde deg på sporet. Nøyaktig. Jeg setter også telefonen på lydløs for å minimere avbrudd. Det er smart. Det burde jeg prøve under studieøktene mine. Du vil merke forskjell? Det hjelper virkelig å skape et fokusert miljø. Jeg skal definitivt prøve det. Takk for tipsene. Leksjon 34. Bibliotekeventyret. Jeg hørte at det er en ny bok på biblioteket som nettopp kom ut. Har du sett den? Nei, det har jeg ikke. Hva handler det om? Det er en mystisk roman som alle har snakket om. Jeg tror det blir spennende. Det høres spennende ut. Jeg liker virkelig et godt mysterium. Skal vi gå på biblioteket sammen? Absolutt. Dessuten er det en fin måte å tilbringe en ettermiddag på. Nøyaktig. Jeg elsker atmosfæren i bibliotekene. Det er så fredelig og inspirerende. Høyre. Og vi kan ta en kaffe etterpå for å diskutere boken. Det ville vært perfekt. Jeg gleder meg til å se om de har den på lager. La oss sjekke nettsiden deres først. Hvis det er tilgjengelig, kan vi gå raskt. Leksjon 35. Svømmeutfordringer. Jeg har hørt at svømming mellom Vancouver, Island og fastlandet har blitt litt av en utfordring i det siste. Ja, det er fascinerende hvordan strømmene og forholdene kan variere så mye i det området. Definitivt. Både mannlige og kvinnelige svømmere møter unike hindringer når de prøver å svømme. Det er sant. Tidevannet kan være uforutsigbart, noe som gjør det avgjørende for svømmere å være godt forberedt. Nøyaktig. Jeg beundrer de som tar på seg en så krevende utfordring. Det krever mye trening. Sikkert. Og den mentale styrken som trengs for å takle disse vannet er også imponerende. Ja, det handler ikke bare om fysisk utholdenhet, det handler om å holde seg fokusert og rolig.